Nå vil jeg lukke det gjengen her. Jeg er klar over hva slags fortellinger jeg kommer til å fortelle. Det heter jo åndelig degenerering. Så dette er jo sånn, her som er ikke opplyst. Med sterke indre bilder. Jo, jeg håper sterke, men altså, de er usladdede, da, de indre bildene dere selv skaper. Dette er da fortellinger som har vært samlet, men ikke publisert. For det ville man ha med seg for god for. Folkeliggerne, folkesamlerne, innsamlerne, de samlet om disse erotiske folkeeventyrene. Men de publiserte dem aldri, bortsett fra i et tidsskrift som ingen fikk tak i, og på et språk som ingen forstod. Tidsskriftet heter Cryptalia, der publiserte under pseudonym. Der publiserte de noen fortellinger. Det som har interessert meg med disse fortellingene, det er jo at de gjentas. Det er de samme strukturene som går igjen, bare med nye karakterer på folkemunne. Det er noe sånn primitivt ved det, som jeg er fascinert av. Følgende fortelling, der skrev Asbjørnsen i margen på fortellingen, som i Asbjørnsen, hvor han skrev ubrukelig svinsk. Som betød at denne fortellingen skulle helst gjemmes og glemmes. Så kan vi jo se da, om det stemmer det han sa. Det var en jente. Denne jenta hadde vokst opp i dag, så da ville hun blitt kledd i rosa, blitt kalt for sukkertopp. Så ville hun blitt ført inn i butikken, bort til de rosa hyllene, mens jenta selv ville ha snudd seg og pekt på de blå tingene. Denne jenta vokste ikke opp i dag. Hun vokste opp i det som vi kan kalle for eventyrtid. Men prinsippet var det samme. Hun skar alltid, klippet håret alltid kort. Hun ville drive med kvinnesyssel, i stedet ville hun klatre i trær. Hun ville ri på trestammer, hun ville fekte med pinner. Hun ville skyte med pil og bue. Og når guttene i bygda dro av gårde for å verve seg som soldater, så ble hun stående og se etter dem, der de forsvant i horisonten som en falmet drøm. Og så ble hun stor nok. Og da iførte hun seg buksa og en skjorte, og så dro hun av gårde. Og hun også vervet seg i kongens hær. Og det brøt ut krig. Og jenta, hun kriget, og hun elsket det. Hun elsket å sitte på hesten og fekte med sverdet, så hodene rullet. Hun elsket å gli ned fra hesten og vasse i blod og ødelagte menneskekropper. Og spidre med spyd og skyte med pil og bue. Og hun gjorde dette så bra at hun steg i gradene og ble kaptein. Og ledet hæren slik at kongen vant krigen. Kongen selv hadde en kongsdatter. Og en dag så kom kongsdatteren til sin far, kongen der han satt og døset på tronen. Og så sa hun, far, nå er jeg skikkelig sugen på mannfolk. Nå må du arrangere en frikonkurranse. Og kongen sa, frikonkurranse er ikke damer, sa. Ja, det er stor stas med skip som går like godt til vann som til lands, men det er blitt brukt opp, og man må binde hverandre, men det er en dårlig gjørelse på et ekteskap. Å plassere datteren sin på toppen av glassfjell, slik at alle skal prøve å få tak i den, det synes jeg helt enkelt. Altså, det er så gammel. Nei, det vi gjør er at når jeg vinner krigen, så skal du selv få velge din egen mann blant soldatene. Og de hadde vunnet krigen. Så de dro av gårde, kongen og kongsdatter, ut til slagmarken. Og soldatene, de var jo fortsatt skitne, de var blodige, noen hadde sår, noen manglet en arm eller et bein. Men likevel måtte de plassere seg på rekke, slik at kongsdatteren kunne studere og ta dem alle nøye i øyesyn. Hun gikk fra den ene soldaten til den andre av vår kaptein, hun sto i enden av rekken. Og hun kom snart og hun tenkte, litt for tynn, litt for tykk, litt høy, litt lav, mangler en fot. Men da hun kom til kaptein som sto i enden, så tenkte hun, passe. Passe høy, passe bred. Skikkelig mannfolk, tenkte hun. Og så strakk hun fram armene og ropte, du skal være min mann! Og soldaten, kapteinen, var jo krigsørske fortsatt.
Så hun ble så tatt på senga, og sa ja vel. Og det tok de for å være et ja, så bryllup ble bygget og bryllup og bakt i gang til Kristiansand til bryllup med det samme. Presten ble hentet, og gjestene kom, og bryllupet sto. Dagen etter kom kongsdatteren til sin far der han satt på tronen og sa, far, altså nå så fikk jeg ikke noe fint. Og sa, kom igjen. Folkeventyr, vi sier fornøyelse, vi sier fornøyelse, vi sier fornøyelse, vi sier folkeventyr. Ikke folkeventyr, og dessuten så må du skjønne at han har akkurat vært gjennom en krig. Han er sliten, han er trett. Bi litt, bi litt, bi litt, så skal du se alt ordner seg. Jo, jo, hun nevnte det. Men etter en stund kom han på ny til sin far, altså. Far, altså denne fornøyelse, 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 sa kongen. Nei, men det er kanskje fordi han ikke er helt, helt inne med. Han trenger tid på å finne fram og bli trygg på seg selv som mann, det må du forstå. Så bi litt, bi litt, bi litt, sa han. Ja, ja, kongsdatteren hun ventet. Men på ny kom han til sin far, sa han. Far, nå har jeg skikkelig lyst på et skikkelig fornøyelse, sa kongen. Og da sa kongen også, vel, da får vi sende ham på et oppdrag han umulig kan overleve, og du blir enkel til å gifte deg på ny. Og det gjorde de. De sendte kapteinen langt av gårde for å kreve inn skatt. Og for å komme dit, måtte kapteinen gjennom en stor skog fylt med røver og troll. Men kapteinen, hun kom seg helsynet fra den, og hun fikk krevd inn skatten. Da hun red tilbake og kom inn i skogen, så falt kvelden på. Det ble mørkt, og hun red hit og dit, og fram og tilbake, og red seg helt vidt, der i den store skogen. Men så fikk hun øye på lys, og hun tenkte, der er lys, der er det mennesker. Så hun red mot lyset og kom til en liten fattigslig stue som sto der i skogen. Hun gled ned fra hesten, hun gikk bort til døra, slo på døra med det samme som det stua mørkelagt. Og vi vet jo at der i stua, ja, en enslig stue i en skog, der bor det enten en bestemor eller en gammel trollkjerring. Det gjorde det her, en gammel, krokete trollkjerring som hadde levd i 7 vedfall. Hun var så gammel at nesen var så lang at hun slo nede i gulvet. Og hun var livredd for røvere, så da hadde hun banket på, så var hun sikker på at det var røvere. Hun hadde noen av sine trollkrefter igjen, så jo mer kapteinen banket på døra, jo mer blokkerte trollkjerringen av døra. Og da ble kapteinen så lei at hun gjorde det mest usømmelige av det usømmelige. Hun dro ned buksa si, satte seg på huk og så dret hun der på trappa. Så gikk hun, tok hesten, bandt hesten fast til treet i skogen, klatret bak til treet, bandt seg selv fast til treet, og sov der. Tidlig neste morgen, når sola rant og fuglene kvitret, så slo jo trollkjerringa døra opp. Og hun gikk ut på trappa med den lange nesa sin som slo ned i bakken. Og kjørte den inn i den konsistensen som lå der nede på trappa. Hun skjønte en gang at dette måtte være kvinne, for det kjente på lukten og på selve konsistensen på bæsjen som lå der. Og da skulle hun straffe denne kvinnen, ta hevn. Og hun tenkte det verste en kvinne kan oppleve, det er jo å bli det motsatte av seg selv. Å bli mann. Så krokete som hun var, hyttet hun med neven i været og sa med sin knirkete stemme, måtte hun bli en hann, og måtte hun få hingstens hestekuk, slik at hingsten blir en hoppe, og hun får en kuk på sin kropp. Det er litt dårlig rim her, men det var det. Og kapteinen våknet av og til spjæret i buksa. Hun så ned, og der så hun det kraftige utstyret hun hadde fått. Da dro hun ut til kongsgården, og det ble fornøyelsen både kongsdatteren og kongen på den kongen.